Ofag hele sommeren på P3. Ofag med Ylvis på P3. Tusen takk, hjertelig velkommen. Tusen takk, hjertelig velkommen. Vi had a bad day med Daniel. Jeg har ikke hatt en bad day så langt. Nei, veldig bra. Ja. Velkommen da. Vi Tusen takk. skal ha en time med O-fag. Vi skal ha en spennende time i dag. Ja, Litt faktaorientert. Først av alt må vi velge programleder, som seg hører bør. Ja. Stein, saks, papir. Jeg er med. 3 forekast. Og leveres på fjerde. Leveres på I 4. henhold til standarden. Jeg fikk en morse inn på mailen min der det sto: det går også an å levere på andre. Nei, Nei, på på 3. Med 2 forekast. Sjekk ut, og så en internettadresse. Det må vi sjekke ut. Ja, det må Det er vi altså sjekke. en splid. Ja. Men vi tar det på 3. Ja, jeg tar med venstrehånden i dag. 1, 2, 3. Åja, faen. Sorry. Er det mulig? Ja, nei, jeg vet. Nå snakket På vi om det. nasjonal radio. På nasjonal En radio. gang til. 1, 1, 2, 3, lever! Jeg klippet deg av. Ja. Jeg blir programleder. Det passer bra. I dag er jeg full i energi, og du er litt slapp. Ja. Det som har skjedd da, er at vi har vært på spillejobb i helgen, og derfor har vi tatt alle instrumentene ut av studio og ikke fått det tilbake på plass. Derimot har vi puttet inn masse deilige faktabøker og leksikon. Mine damer og herrer, i dag blir det spørretime her på O-fag. Hvem? Jeg? Hva? Hvorfor? Spørre. Jeg lurer. Undre. Jeg undrer meg. Nei, jeg er jente på 14 år, så Jeg har noe på hjertet. undre. O-fag. Jeg? Spørretime. Oi. Helt riktig. Du, kan jeg komme bare med en liten digresjon angående den spillejobben? Ja. Som kjent så fikk vi jo 2000 kroner hver Ja. for den jobben der. Det er jo kjempegreier. Det var kjempegreier, helt til jeg kjørte litt for fort med bilen min, og bare rett og slett tappte alle pengene i en trafikkbot. Ja. Det er utrolig irriterende. Pluss litt bensin. Pluss litt- Men det var jo ikke pengene vi gjorde det for. Nei, vi gjorde det for hyggen, samholdet og det sosiale. Og visst var det gøy. Rett og slett. Det som er greien er at vi har en faktablokk i dag. Folk kan sende inn spørsmål, lure på akkurat det de vil. Vi skal hjelpe de å slå opp i leksika, leksikon, leksikas, internets, websites, browsers, web, og finne svar på dine frågor. Da kan du sende inn spørsmål med kodeord OFAG til 1987, eller e-post ofag@nrk.no. Hvem? Jeg? Hva? Hvorfor? Spørre. Jeg lurer. Undre. Jeg undrer meg. Nei, jeg er jente på 14 år, så Jeg har noe på hjertet. undre. O-fag. Jeg? Spørretime. Mandag. Tungt materiale. Men vi skal komme oss gjennom det sammen her på O-fag. Send inn altså dine spørsmål om det du måtte ville vite mer om. Kode O-fag til 1987, eller e-post ofag@nrk.no. Og vi har fått spørsmål allerede. Det har vi. En liten ting. Vegard påpekte noe så veldig korrekt. Kanskje du påpeker det en gang til for lytterne? Jo, det jeg sa til deg, vet du, Bård, det var at du leste opp, eller du sa på radioen at det kom til å bli en premie, en t-skjorte, men du har vel egentlig ikke lansert en konkurranse, har du det? Jeg tar selvkritikk. Ja. Jeg tar selvkritikk i bøtter og spann. Det er veldig vanskelig å premiere bare mange forskjellige spørsmål. Men jeg er glad i å dele ut t-skjorter, så jeg bare velger en tilfeldig, jeg. Du er så fleksibel på sånne Er ikke ting. det helt greit? Det er Hva veldig syns fint. du? Er det vanlig, Geir? Ja, det var fint. Det er helt ok. Helt ok. Så noen vil få en t-skjorte. Hvis ingen er morsomme eller hyggelige, så bare tar jeg den sjøl. Men kriteriet må jo være at de sender inn et spørsmål i alle fall. Eller så bare gir det til noen på gaten. Jeg er ikke så veldig nøye på det. Nei. Men vi har fått et spørsmål, da. Det kan jeg lese opp. Hei. Jeg har planlagt en båttur i dag, men på himmelen tårner store soppaktige skyer seg opp. Kan vi vente tordenvær, eller er det bare godværsskyer? Hilsen Andreas. Ja, Andreas, du er tydeligvis ikke i Bergen, for her er det ikke bare én sky, men 1 milliard. Men dette spørsmålet er til deg, Vegard. Helt klart, du er jo den av oss som er mest glad i meteorologi. Ja, det er jo helt klart. Kan du gi et svar til Andreas? Bare for å si det sånn, jeg er ikke en meteorologinørd. Det bare ligger inne i flypensumet mitt. Ja. Litt vanskelig å si i og med at jeg ikke vet i hvilken landsdel han befinner seg. Men når han så riktig sier at skyen tårner seg opp, så må det være en kumulativ sky. Altså en sky som kommer av konvektiv aktivitet i atmosfæren. Ustabile luftmasser. For oss menige, så kumulativ kommer av det latinske cumulare å bygge seg opp. Jo, bygge seg opp. Helt Korrekt. riktig, Bård. Ja. Takk for det. Og da har vi 2 hovedtyper skyer, nemlig cumulusskyer, som vi vanligvis ser på som de godværsskyene. Vi kaller de ofte for, jeg vet ikke hva vi kaller det for, men det ser ut som blomkål.
sant? Det kjenner vi for en god dag. Sant? Det her, den ser ut som en sau, den ser ut som en geit, og så videre. Sant? Hørt på verandaen. I dag koser vi oss. Se, en blomkålsky. Ja, hva gjør vel det? For eksempel. Den type ting. Når man flyr gjennom det, så ligner det litt på risengrynsgrøt også. Som er en positiv konnotasjon der. Men så har vi den stygge. Og det er cumulonimbusen, som også blir kalt amboltsky. Som, han snakket om at han tårnet seg veldig opp. Og hvis han blir mørk og får en slags ambolt-shape på toppen, da snakker vi torden. Da snakker vi elektriske ladninger, vi snakker lyn, vi snakker uttømmingsfasen, som er heftig regn og mye vind og sånne ting. Så ser du cumulonimbusen, skygg unna. Finn frem ludoen og tenk kortspill. Liten anekdote til lyn. Det er visst like mye energi i et lyn som i sånne 1000 atombomber eller noe sånt. Men det gjør ingenting, for det er fordelt over så lang tid. Ja, såpass, ja. Det var bare det jeg ville si. Ja, men det er kjempefint. Så send inn spørsmål på SMS kodeord ofag til 1987, eller mail på ofag@nrk.no. Hvem? Jeg. Hva? Hvorfor? Spørre. Jeg lurer. Undre. Jeg undrer meg. Hei, jeg er jente på 14 år, så Jeg har noe på hjertet. undre. Ofag. Jeg. Spørretime. Det er mye som surrer rundt i hodene på folk i Norge i dag, tydeligvis. Vi har spørretime i dag, og folk kan sende inn spørsmål til oss på ofag til 1987. Det var altså på SMS. Eller ofag@nrk.no. Vi har fått inn masse spørsmål, blant annet fra Vidar, som lurer på for han skal grille sammen med noen venner i kveld. Det var noe veldig hyggelig. 5-6 stykker. Ja. Lurer på hvilket kjøtt han skal grille. Han bor tydeligvis ikke i Bergen, for her er det ikke grillbart i dag. Men jeg tenkte det at det passer jo perfekt til vår lille spalte Beat. Oppgave med Straff. Og i dag så skal du få lov å ringe til opplysningskontoret for nettopp kjøtt. Yippee! Nå ble du glad, tenker jeg. Yep. Og dagens lille twist, dagens lille vri, dagens lille utfordring er at du skal ikke få lov til å høre på den andre personen på andre siden av linjen. Ok. Så du får ikke høre hva han svarer, eller eventuelt spør, og du skal da Det redde kan den. kanskje bare være deilig, det. egentlig. Ja, men det blir, forhåpentligvis blir det litt morsomt. Hvis du ikke klarer det, hvis dine svar eller spørsmål er helt på jorda, så får du en rapp med denne ukulelen her. Multifunksjons. Og ja, er du klar? Jeg er klar. Kan du gi meg et lite vink når jeg skal snakke? Geir Barstein, produsent, vil gi deg et lite vink når du kan snakke. Det er veldig fleksibelt av deg, Geir. Han er en Nei, fyr. men ring opp. Fagsenter opplysningskontoret for kjøtt, god dag. Hei sann, du. Jeg har noen spørsmål angående kjøtt. Kan jeg stille det til deg? Ja, er det tilberedning og sånne ting, eller er det... Jeg skal grille sammen med noen venner i dag, og så har jeg har ikke så veldig erfaring på grillingen da, så jeg lurte på hvilken type kjøtt som er best og enklest å grille. Skjønner deg, men nå skal jeg se hvem som er på plass der på opplysningskontoret. Svinekjøtt er altså det er enkelt, rimelig greit. Ja, vent litt grann, så skal vi se. Du skjønner at det er ferien er begynt, vet du, så jeg må bare finne ut hvem som er på plass. Men sånn i forhold til marinader og sånt. Ja, vær så god. Ja, marinader til svinekjøtt. Hvilken type er det som er best der? Kylling. Ikke så veldig glad i kylling da. Men Hallo, egg ja. kanskje? Hallo, du kommer til opplysningskontoret for kjøtt. Ja. Nei, fordi at jeg er generelt sett mest glad i rødt kjøtt da, ikke hvitt kjøtt. Du, jeg har ikke fått med meg innledningen din. Du har kommet til opplysningskontoret for Blir det kjøtt. mørt da, hvis du griller det på den måten? Nei. Ja, det ble kanskje litt sånn pussig dette her da, men jeg er ikke så veldig erfaren med det. Er det sånn at du skal steike på begge sider? Nei. Nei, ok. Ja, det er helt topp. Da har jeg fått den hjelpen jeg trengte. Tusen takk. Vær så god. Bård og Vegard. Vår fagkunnskap, din trygghet. Dette er Ofag. Dette er P3. Surfer Rosa, Impulsive. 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 Yes, it did. Kult. Du hører på NRK P3 og Ofag. Og i dag har vi det ordentlig gøy. Du, den straffetelefongreiene i dag. Ja.
Det var en surrealistisk opplevelse. Jeg bare sto og prøvde så godt jeg kunne. Visste ingenting om noen ting. Ble slått gang på gang. Og denne stakkars mannen, jeg vet ikke helt utfallet. Jeg prøvde å signalisere til deg at du skulle bare vente, men du skjønte ikke det. Nei, jeg skjønte ikke noen ting. Jeg synes du gjorde det fint, jeg. Ja. Stumpene er røde, og folk er glade. Vi har fått inn massevis av SMS. Vi har fått inn kjempemye. Med folk som lurer på veldig mye. Det er jo veldig positivt at folk ikke har blitt helt sånne apatiske PlayStation-nerds, men at de faktisk går og lurer på en del helt ubrukelig dumme ting, som er en nøkkel i menneskets evne til å overleve. Skal jeg lese opp et par stykker? Gjør det. Jeg kan begynne med en veldig enkel, informativ ting. Det er en gjeng som er på hyttetur. Øystein, Arne... Nei, jeg tar det en gang til. Anders, Øystein og Are. Og de lurer på om det er et vinmonopol på Hvaler, eller om de må helt inn til Fredrikstad. Og det tror jeg nok dessverre at de må. Det er 7 vinmonopol i Østfold. Det er Askim, Fredrikstad, Gamlebyen, Fredrikstad, Torvbyen, Halden, Moss, Rakkestad og Sarpsborg. Jeg er ikke helt stødig på geografien, så da kan jeg velge selv. Jeg la merke til at dette spørsmålet kom på en mandag. Setter ikke noe... Vi vil ikke snakke noe mer om det, men bare tenk litt på det, gutter. Det er mandag. Tar vi en litt rolig uke. Kanskje kan gå an å gjøre noe litt mer fornuftig. Andre spørsmål? Hvorfor er damer så opptatt av følelser og romantikk, og kan det kureres? Hilsen Anders. Spennende spørsmål. Jeg vil si det at etter å ha prøvd å finne litt ut av det på internett, så kan jeg trygt si at det er ingen som noen gang har funnet ut av det, som du spør om der. Men det er jo østrogen, testosteron basert. Det er ingen som noen gang har funnet ut av det, sier jeg. Men kanskje jeg kan være en pioner. Jeg vet i hvert fall det er testosteron som gjør at man får lyst på sex, både for kvinner og menn. Altså, det kvinnelige testosteronnivået er det som avgjør om kvinnen har lyst på sex. Så det er om å gjøre å finne seg en dame med mye hår under armene og... Ja. Og liten... Faktisk, hvis du har lyst på mye sex. Ja, det er greit. Har du lyst på mye sex, Vegard? 3 sekunder svar. 3, Nei, 2, jeg gidder ikke å svare på Vegard det. vil ikke ha sex. Flere spørsmål? Kjempehyggelig. Ta ett til. Ett til. Hvorfor får ikke fuglene som sitter på strømledningen strøm gjennom seg? Nei, men kjære deg. Har du noen gang prøvd å ta en finger i stikkontakten? Gjør jo ingen nytte. Har du noen gang prøvd å slikke på ene polen på et batteri som er laget av en 9 volts blanding? Det gjør jo ingenting. Fuglen sitter bare på en av lederne. Du må altså lage en connection mellom minuspolen og plusspolen for at det skal kunne gå strøm gjennom deg. Dette har jeg personlig erfart når jeg skulle skru i en lampe, og gjorde det på en veldig feil måte. Strømmen gikk gjennom, inn i fingeren, gjennom hjertet, mageregion, litt ned i tissen, føttene, og ut igjen andre hånd. Det var kjempevondt. Du falt i bakken, du. Falt ned 1 meter. 1002 fantastiske facts. Siden det er et veldig faktabasert program i dag, så skal vi nøye oss med ett fantastisk fact. Og der kan du bare velge. Da tar jeg det samme nummer som på Gjellestad Grimseid-bussen her i Bergen. 553. 553. 553. Spennende. 553. Det er jo rett og slett historiens dyreste prostituerte kvinne var Lamia, en gresk kurtisane. For å være vennlig mot Makedonias konge Demetrios Polioketes forlangte hun per gang en sum som i dag ville svare til over 1 million kroner. Det belastet kongens økonomi så mye at han ble tvunget til å plage underståttene sine, undersåttene skal det være, med en ekstra skatt, såkalt horeskatt. Det bør vi begynne med. Hvem? Jeg. Hva? Hvorfor? Spørre. Jeg lurer. Undre. Jeg undrer meg. Nei, jeg er jente på 14 år, så... Jeg har noe på hjertet. Undre. Ordfag. Jeg. Spørretime. Oi. Correct. Ja, vi har fått inn masse spørsmål. Ja. Det må jeg bare si. Har du noen? Først vil jeg bare kommentere. Det er veldig mange som klager på forklaringen vår med strøm og fugl. Jeg tar jo selvkritikk i forhold til at når man står på bakken og stikker en finger inn i så er man jo selvfølgelig i kontakt med jord da. Ja. Men jeg prøvde bare å eksemplifisere dette med fasene, som er altså at man må ha en kontakt med en polaritet. Nei, 2 mener jeg. Det være seg jord eller noen annen. Det være seg jord eller en annen fase. Flott, da fikk vi klarhet i det, eller i alle fall kanskje kompletisert det enda mer. Vi har fått et spørsmål her, nok et flyrelatert, den tar jeg på min kappe. Hvorfor er det så få fugler som krasjer med fly? Hilsen Line. Nå er det jo en del bird impact, som vi kaller det i flyverden. Men
Det jo veldig stor forskjell i størrelse på et fly og en fugl, som oftest. Det omtrent samme størrelsesforholdet som et menneske og et tog. Og hvis du, lille Lina, hadde stilt deg på en togskinne, og du hadde sett et tog komme, så hadde du nok løpt av gårde. Og det gjør også fuglene. De smarte dyr, disse små. Så fikk vi et spørsmål om... hva forskjellen på en padde og en frosk. Og det faktisk et veldig godt spørsmål. Det veldig vanskelig å finne ut av. Veldig vanskelig å finne ut av. Hva vil du si, Bård? Sånn intuitivt. Intuitivt så tenker man sånn padda brun, frosken grønn. Ja. Den type ting. Og du inne på noe. Det eneste som vi kan finne her, det rett og slett at jeg leser det på engelsk for å få litt mer sånn her. Vi har et engelsk leksika. Ja. Distinction is often made between frogs and toads on the basis of their appearance, prompted by the convergent adaptation, som altså kamuflasje. Appearance. Men det en løs og vag differanse mellom padde og frosker. Som oftest mellom om de lever i vann, eller om de lever på land. Frosken ikke med i Super Mario Bros-spill, men det Toad. Det Toad. Det greit. Vi skal ha litt morse. Og så kan dere gjøre dere klare for... Jeg heter Bjørn Western. Western skal lære dere morse. Bib. Dere klare? Ny uke, nye 5 bokstaver. Nye muligheter. Og Bjørn Western med oss. Husker du de forrige bokstavene? Jeg? Ja. Jeg husker Tita. Ja. B-bib-bib. Yep. Seti. Korrekt. Han sier setit. Det kan du gjøre så du vil. Jeg trodde det var seti. Men det jo ett fett. Det-di-di-did. Nei, nå blandet du. Igjen. Det-di-did. Det-di-did. Nydelig. Vi ble jo veldig overrasket over hvor mange som fulgte med på dette her, og faktisk sendte inn, jeg tror vi fikk sikkert 60 svar eller noe sånt på den ACDC. Jeg tror det var mellom 600 og 800. Ja, ok. Enten 60 eller 800 svar altså på ACDC i forrige uke. I dag det en ny og veldig lydmalende bokstav. I dag det en favoritt! Det en favorittbokstav. Rett og slett. Så det. Vi skal komme tilbake med mer Bjørn Western etter det neste sang. Ikke vær triste eller tungsindige. Og så kan dere gjøre dere klare for... Jeg heter Bjørn Western. Western skal lære dere morse. Bib. Dere klare? De mest observante og kvikke lytterne våre, det har vi en del av. Mange. Veldig mange. Massevis. Vil nok ha lagt merke til at han sier nemlig dagens bokstav i jinglen vår. Ja. Fiff-tita. Det altså F som dagens bokstav. F for frosk. Og Bård, du har som vanlig kommet med noen fakta om bokstaven. Ha det. Hei og velkommen til Fakta om bokstaven F. En spennende spalte i programmet O-fag på NRK P3. Bokstaven F den 6. bokstaven i det latinske alfabetet. På natofonetisk så uttales bokstaven som Foxtrot. Det en egyptisk hieroglyf som alle andre har vært i hvert fall en gang, og da på den tiden var det et forstørrelsesglass, eventuelt et tegn for labyrint. Ja, det samme tegnet. Det? Det ser ut som et forstørrelsesglass, men det betyr labyrint. Fordi at jeg tenkte, hadde de forstørrelsesglass på den tiden? Det må ikke du spørre meg om. De hadde det vel kanskje ufrivillig, for sand blir til glass når det er varmt. Kesops. Protosemittisk vav, altså dobbelt V. Jeg skjønner ikke helt linken der. Ja, den ser ut som det skinner kanskje gjennom nå at det jeg som har skrevet disse faktaene, og du som leser de opp. Neida. Nei, vi fortsetter å bare lure lytterne med den spalten her. Det bare akkurat den var skrevet. Ja, det akkurat den. Protosemittisk ser fortsatt ut som et forstørrelse. Greit. Ta neste, du. Brystkoppstørrelse F ganske store pupper. Vi utelukket å snakke om brystkoppstørrelsen når vi snakket om bokstaven E, og det fikk fatale konsekvenser. Mennesker ble drept på kontoret vårt fordi at en illsint SMS-lytter hadde skrevet inn. Han var sur for vi ikke tok tak i brystkoppstørrelsene, og det skal vi fortsette med, for denne brystkoppstørrelsen den går helt opp til enorme størrelser. Ja. Tegnspråktegnet for F, det OK, thumbs up. Nei, ikke thumbs up. Det den med ring. Okay. det skinner veldig gjennom her. Nei, det bare akkurat denne du har skrevet. Det den med de tre minste fingrene opp, blant annet den midterste fingeren som vi kaller for fokkefingeren. De og lillefingeren står opp, og så lager man en ring med da pekefingeren og tommelen. Ok,
Kjempekjekt for deg det. Ja. Fujita Persen, Tornado, skala, F0, F5. Dette er det jeg som har skrevet. Forklar, Vegard. Det ble jo en gang i tiden nødvendig med et klassifiseringssystem for tornadostyrker. Helt riktig. Fujita Pearson, han lagde en skala. Den går fra F0 til F5, som er en skikkelig rakker av en tornado. Du har kanskje hørt om han hvis du ser filmen Twister, eller har sett. Ja. I Canada så sender du kanskje en postpakke med bokstaven F på. Da kan du bare glemme at noen gang får se den pakken, for det finnes altså ingen postkode med F i, dessverre. Vel, vi får starte treningen, vi. Slite. En F, den sier fiffi-fæ-fiff. Fiffi-fæ-fiff. Selve signalet, det heter, eller det lyder som dette. Skal jeg komme med en litt artig sånn link? Ja, hvis du har en. Jeg synes fiffi-fæ-fiff er en fiffi-bokstav. Ja da, tusen takk for mye interessante fakta, bra. Der har du gjort en kjempejobb med å finne frem alle de faktaene. Du skjønner det at det er best når jeg gjør jobben min, og ikke du gjør jobben min. Du hørte hvor dårlig det ble. Det ble dårlig radio, 1000 på 1000 har forsvant fra kanalen, Peter. Din feil! Tips, lese gjennom det før du leser, ok? Neste gang. Fiffi-fæ-fiff, kjempebokstav. Jeg synes han synger veldig fint. Han synger veldig fint, det har du sagt om alle, så du er tydeligvis glad i morse. Nei, jeg synes ikke jeg synger fint. Nei, jeg suger. Suger, baby-bib synger, ikke det fint? Fiffi-fæ-fiff. Fiffi-fæ-fiff. En av de bokstavene du kan si når du er full. Fiffi-fæ-fiff. Fiffi-fæ-fiff. Du, fiffi-fæ-fiff. Nå er jeg helt seriøs. Nå er jeg alvorlig med deg. Fiffi-fæ-fiff. Nei. Og vi har tidvis snakket litt om bruken til morse. Det er jo et spennende språk og sånn, men fiffi-fæ-fiffen, den er rett og slett noe som man kan bruke i musikken, og det har vi tenkt å vise her. Hør på denne gode gamle sangen her. Fiffi-fæ-fiff, fiff, fiffi-fæ. Og sånn som Bjørn Western vil gjort det. 2, 3. Fiffi-fæ-fiff. Fiffi-fæ-fiff. Give it up, Bjørn. Fiffi-fæ-fiff. Fiffi-fæ-fiff. Ordfag på P3. Hei og årsak til nyhendnad. Mitt navn er Brynjar Kvam. Innombils. Sakningsskandale Jotunheimnaden tek på nye vender. Dette er nå den andre venda sakningsskandala tek. Usemja og akkusasjonerne mot tredjemann av de 3 saknerne har gått hardt inn på tredjepart. Han ble åtklakja for å være falsk saknar etter at det ble avsløra, årsak sløyra, at han hadde med seg nødutstyr uten å anvende det, heriblant et gjør det sjølv hovedredningssentral-kit. Jeg er ikke noen falsk saknar, skal tredjemann ha sagt før han pakka snippsekken, tok bind for øynene og kastet seg ut i Jotunheimnaden helt ensom i går kveld søndag. Han håper med dette å freiste beviset at også han kan melde seg sakna selv uten gjør det selv hovedredningssentral-kit. Det har nett vært helg. Her er Helgemagasinet. Verdensmestersleikdomen i rundboll er avsluttet, men finalekampen får ringverkinger. Kampens hane, ja selve Coq Rouge Senadinerere Sedan, ble fanget for falsk spil da han i uråke motgikk en italiener og nikket han ned. Men det som først så ut som et nikk, viser seg nå å ha litt av en forklaring. Det hele begynte i Frankrike for 24 år siden. Senadin var bare 10 år da han ramlet ned med hovedet i ei kjøttkvern og måtte operere inn ei stålplate som forsterknad i kraniebeinet. Samstundes i Italia får den jamgamle italienske gutten Marco Materazzi et illebefinnende og lytt operere inn en pacemaker. Lite visste en på den tida at metallene som ble anvendt i de 2 operasjonene hadde motsatt polaritet, og at de derfor tiltrakk hverandre. 24 år senere, 2 spillere, 1 kamp, 1 arena, 1 sjanse, 90 minutter, 4 dommere, 4 cornerflagg, 2 mål og 2 trenere. Hele verden som bivånere. Så hender det utenkelige. Zidane spankulerer forbi Marco Materazzi for å si et vennskapelig «Hei Marco», men kommer for tett på, og magnetismen blir for sterk. Pacemaker-øren til Materazzi suger Zidane sitt metallforsterket kranium rett mot hjertet sitt. Resten er historiedom. Det vil være spennende å se om FIFA vinner selvkrita si i annen semje enn gull. Du hørte nyhendnad, og ja, mitt navn er Brynjar Kvam. Dette er P3.
Jepp. Der var The Carl Dreaming of You. Og vi er kommet til siste innsats på godeste spørreposten vår. Og vi har fått inn masse spørsmål. Vi skal bare ta et kjapt som jeg så. Vi har fått veldig mye flyspørsmål. Da. Folk er tydeligvis opphengt i at Vegard flyr. Det liker jo jeg. Det er jo veldig spennende at du flyr, så det er jo kjempekjekt for deg. Du kan få lov til å forklare her, for dette har jo litt med psykologi å gjøre. Det er en som lurer på hva turbulens er. Han er redd for å fly, tydeligvis. Turbulens er rett og slett, mange sier jo lufthull. Det er helt feil. Helt feil. Det er rett og slett bare vind som går i forskjellige retninger. En vind går opp, en vind går ned. Ofte del av en virvelvind. Det er ikke ofte sånn at kald luft møter varm luft? For eksempel. Men det skaper, hele poenget er at det skaper liksom strømninger, da, sant? Som man ofte kjenner som vind. Går du i en oppadgående luftstrøm til en plutselig nedadgående, så vil det føles som en rump. Ja, men det viktigste for vedkommende er vel at det er helt ufarlig. Helt riktig. Så har vi kåret en vinner. Ja, det er rett og slett to uenige jenter, unevnte. Og grunnen til at de blir vinner er fordi vi synes det er gøy med uenige jenter, for da kan det kanskje bli catfight. Og hvis det blir catfight, så kanskje de filmer og legger det ut på internett, og så kan vi se på catfight på internett. Yeah! Så det håper vi på. Vi er kanskje med på å hindre akkurat det nå med å gi dem et svar, men det er noe for så vidt greit. Spørsmålet er banan frukt eller bær? Svaret er rett og slett på det. Det er jo et interessant spørsmål. Ja. Banantreet er en urte som må hogges ned hver gang for å så vokse opp igjen. Det er for så vidt ikke svar på spørsmålet. Man sier at det er en frukt, men teknisk sett er det et bær. Noe som man kaller et falskt bær. Og teknisk sett, det er jo det vi vil ha. Gratulerer to uenige jenter. En av dere har vunnet en t-skjorte. Nei, begge. Ja, vi kan få det begge to. Det er noe greit. Greit, da er vi ferdige her. Vi må bare minne om at at vi har sånn her internettside. Internettside nrk.no/ofag. Kommer radioresepsjon og alt mulig gøy. Følg med. Ofag hele sommeren på P3. Ofag med Ylvis.